Når vi diskuterte lønnsstøtteordningen før jul, så hadde vi jo en runde i denne salen knyttet til dialogen med ESA og hva som var handlingsrommet innenfor EØS-regelverket. Det jeg lurer på, er at nå ser vi igjen på en annen sak som ikke handler om lønnsstøtte, men som handler om støtte til bedriftene på strøm, så blir også da EØS-avtalen brukt som et argument for hvorfor det ikke er mulig å støtte bedriftene. Men det jeg har lyst til å spørre statsråden om er da, hva slags dialog er det statsråden har med ESA om disse type spørsmål? Hvordan vil statsråden sikre seg at det de eventuelt da ligger til grunn at det er umulig eller mulig å gjøre i Norge, er grundig opplyst? Og vil statsråden kunne si litt her om da, hva han eventuelt har tenkt å gjøre annerledes fremover for å også da bruke det handlingsrommet innenfor EØS-avtalen som statsråden og hans parti veldig ofte har pekt på at de skal være flinkere til enn det andre har vært? Statsråd Trygve Slagsvold Vedum. President, først må jeg bare få sagt, og som også regjeringspartiene har vært opptatt av, at denne ordningen som nå blir vedtatt i Stortinget i dag, den må formelt også godkjennes av ESA. Det er den ikke gjort, men det er ingenting som tilsier at den ikke kommer til å bli godkjent, fordi at dialogen var såpass tett og såpass mange runder før jul at vi føler oss trygge på at det kommer til å skje. Men det må formelt skje, bare for å ha sagt det. Nei, vi opplever at de ukene jeg stod på i fjor høst, så var det tett og jevn dialog med ESA hele tiden. Men selvfølgelig fordi at man skulle få plass en ordning raskt, fordi at den forrige regjeringen ikke hadde begynt med en sånn type ordning, så var det jo under veldig stort tidspress man også måtte ha den dialogen. Og det var jo da i hovedsak selvfølgelig på embedsnivå, så de som jobber med den praktiske innretningen. Men også jeg personlig hadde en direkte telefonmøte med ESA-presidenten for å klargjøre rammen, og det ser man jo godt i den innstillingen som her ligger.